Vi er på hotestudiet i dag for å ta onbody-bilder og video til den nye nettsiden vår, som vi gleder oss til å få. Vi er her med M51. Vi er her med noen modeller fra både Heartbreak Agency og T-Models. Det som vi tar video av i dag er faktisk alle Fall Winter 21 styles. 25 ulike typer sko og 15 ulike jakker.